De säger ett annat nu ta i i gångt. Onkel vill sagt ta så väl gångt ja. Att jag glömde att ja. Jag tror som att här förska bibelfället. Och gasar det ju. Jeg forstand til at Imedam har tidsjære sin auto, han har skrivet med auto, han har avdukat at han da nydanska bibelen fjernar Israel halvfjers ferir og til ta bibelen tar av tutt. Hugsa der til av reformationsdenon djever Falkakirkjan i Färjön og en tøying av en danskar. De vanligaste danskar bibeln i Gasareien som finns til at det hava djeva, til at det hava djeva for jeg folk. Det tar som skulle steg sammen om. Det tar som burde ha tøyt først King James, eller tøyt King James til først. Det tar som burde ha gjort her. Og prenta han flott og giver han ut og ordentlig virelig. God har ikke haft det møte til jeg tør gjøre det til. Men God ser han ikke tilfære ut av ham. Han vet at han ikke funnet på det. Tøyt Ben Chaim, masoretska teksten og Textus Receptus, Theodor Besa 1598 etla Elsevier, teksten til Elsevier-brødene fra 1633 til først, det hadde dørst kjørst. Eller enn bedre bare tog King James. Det er det beste, det er rette grunderleie, rette tekster, rette leshatter, men så finnstemma opp etter ordentlig. Alt, hvert på, alt, fullkomlig finnstillet. Det er det som du først i første King James. Da fjerna Israel, så hadde et antisemittiskt lort. Antisemittiskt. Antisemitismen av vei opp etter nå, hun røyser seg og i heimen til heimses ande, til satans ande, som er ui tog. God sier i Genesis kapittel 12 om Abraham, og det var Abraham, Isak og Jakob og tar 12 attarfedrane til her signingen Jack. Abraham åtti Isak, og Isak fikk å høre signingene fra Guds munne som han hadde talt over Abraham. Det var ikke til Ishmael, det var til Isak. Og vi fra Isak til Jakob. Ikke Esau, Jakob. Og fra Jakob til de 12 attarfedrane. Her kommer de 12 stammene fra. Og Jesus Kristus frelser i heimsens av Judaat. Av Davids attarlinje. Og Judaat. God sier vi Abraham først at han som signar til skal være signar, han som bannar til skal være bannar. Du kanst ikke være fudgjende av Israel og hava god signing i der. Tar som fjerne Israel, ikke tåla året og navn i Israel, tar antisemitter, tar heva en antisemittisk anta. Han kanskje ikke kommet fullt til kjøntar enn, han kanskje ikke fullt klektur, men han bor under her, han kommer å komme til kjøntar. Han er rettelig av hona litt. Hatta underbygger bare en mer til som jeg har sagt, at det et helvetes bibelfella. Falkakirkjan iverarna, hon av ved nier. Hon av frafallsløy. Du bygger herren ekka nytt. Og det nytt som han bygger, det ikke et gammalt, kyrvislig svart, kjøra hus. Han bygger et kvitt. Kvitthus, som ber Guds dørd. Her skuistølpen stender iver. Så tikkun et galdande til ikkabot, til dørden i vision fra tikkun. Kjørs vel.